ikke gå glipp av Eureka på Disney Junior. Men først kommer enda et magisk øyeblikk. I dag har Eureka og faren hennes den illeluktende oppgaven med å plukke opp alle disse stinkende fruktene. De må bli kvitt dem, for de lukter veldig, veldig vondt. Men Eureka synes de virker litt bortkastet. Kan hun komme på noen ideer for å bruke fruktene til noe nyttig? La meg tenke litt til. Ok, oppdraget vårt er å finne noe vi kan gjøre med disse stinkerøttene. Noe bra, eller kanskje til og med noe flott. Må tenke, tanke, tenkulere. Kan jeg bli med? Så klart. Må tenke, tanke, tenkulere. Hva er den grusomme lukta? Jeg har det ikke ennå. Vel, da får vi bare se nøyere, tenke dypere og prøve hardere. Disse lukter pyton, det er jo åpenbart. De stikker og de stinker, men vi gjør noe smart. For gjørme er jo bare gør og lager bare griseri. Men hvis du kan ta og forme det, så blir det faktisk nydelig. Kalabasser vokste fritt, men vakke spiselig. Men hvis du tørker de og rister litt, så blir det supermelodi. Ja, stinkerøtter stinker fælt, og ganske rare er de også. Det må jo være noe som de kan gjøre og kan finne på. Ja, noen ting er visst bare helt ubrukelig, ser det ut som. Vet du hva? Stinkerøttene kunne brukes til noe. Stinke? Nei. Altså, vi klarte ikke å bruke det til noe, men det var jo veldig gøy å prøve. Du og jeg, sammen. Du har rett, pappa. Jeg er glad vi sparte på de. Hei, ilden er i ferd med å dø ut. Kanskje vi skal legge på en stinkerot, siden vi ikke har noe annet vi skal bruke dem til nå? Med mindre, det gjør dem enda mer stinkete. Jeg tror ikke det er mulig å stinke verre. En pott en stinkbombe skal bli. Skulle bare ønske. Hva var det? Og hva er det? Vent, er det stinkeroten? Jeg tror det. Varmen fra ilden har forandret den til noe helt annet. Noe som lukter ganske godt, faktisk. Jeg lurer på om... Hei, hvor ble den da? Jeg tror Murphy er inne på noe. Det var en deilig stinkerot. Det er så bra vi ikke kakket. Det var akkurat det jeg skulle si. Utseende er ikke alt. Og noen ganger kaster vi ting uten å tenke over det. Men som du skjønner, hvis vi tar oss tid til å tenke, så kanskje vi finner mer nytte i det vi har. Abonner for flere morsomme videoer, og følg med videre på Disney Junior for å se alle dine favorittserier.